Islamsk og palestinsk antisemitisme, del 2. Det ikke at det del 2 av et foredrag jeg holdt tidligere. Men jeg har holdt et foredrag tidligere som har vært om islamsk og palestinsk antisemitisme, og det var i stor grad bygget på en bok, et litt øyeblikk, som heter Halvmånen og Hakekorset, som en avhandling lavet av to tyske universitetsansatte om samarbeidet mellom muslimer på den ene siden, kanskje spesielt Kaya Min al-Husseini, og Nazi-Tyskland. Og beskriver dette fra slutten av Første verdenskrig og frem til slutten av Annen verdenskrig. Så det har jeg holdt foredrag om. Den boken er nå oversatt av Israel for fred, og blir utgitt i løpet av sommeren, høsten. Og den kommer til å være tema på landsmøtet i Trondheim. Så er den tema, den boken, da blir den presentert, og jeg kommer til å holde et foredrag som er omtrent som det foredraget nå. Dette her er sånn prøveprosjekt. Dette er beta-versjonen. Og det har ballet på seg, og grunnen til at jeg gjør dette er at jeg ble bedt om å lave forord til denne boken, som jeg da var foreslo for hovedstyret sin tid at vi skulle oversette. Det er gjort. Det er altså, jeg har skrevet forord til Halvmånen og Hakekorset. Og så et spørsmål. Litt av det dere hører nå har jeg hadde også i forrige foredrag, noen av de retoriske spørsmålene, og, men stort sett så er det forholdsvis nye ting. I hvert fall spørsmålet jeg stilte den gangen og nå er, hvorfor skal palestinerne lide for det Europa har gjort mot jødene? Det er jo et retorisk spørsmål vi blir møtt med stadig vekk i Midtøsten-debatten. Og forutsetningen for å stille et slikt spørsmål, forutsetningen er at man regner med at den man stiller spørsmål og ting til rett og slett ikke kjenner sin historie. Hvis man hadde kjent historien, så hadde det vært umulig å stille spørsmålet. Og en ting er å kjenne historien. En del av det jeg snakker om nå, det er stoff som er forholdsvis nytt, selv om det er gammelt. Og det er på mange måter ukjent i vår verden, det jeg skal snakke om. Som svar på dette, så har vi det ene er befolkningsutvekslingen, som jeg kommer tilbake til. Og det andre er antisemitismen, som er hovedprosjektet for meg i dette. Antisemitismen i den palestinske bevegelse særlig, men også i hele den arabiske verden. Vi er jo i en slik situasjon at muslimsk antisemitisme, den benektes og bortforklares. Skal se. Ja, dette her, mitt foredrag blir litt annerledes enn det pleier å være når jeg snakker, fordi at jeg har med meg mye fakta. Og det er ikke mulig for meg å huske. Ja, før, det var kanskje litt tidlig. Jeg kommer tilbake til det, men jeg tar konklusjonen allerede. Konklusjonen må være at dersom Nazi-Tyskland og dets allierte hadde vunnet i 2. verdenskrig, som kontrafaktisk historieskriving, da kan det ikke være tvil om at jødene i Midtøsten vil ha lidd den samme skjebne som jødene i Europa gjorde. Den arabiske befolkningen ville vært både villige initiativtagere og medhjelpere til et folkemord. Det kan det ikke være tvil om, og det vil jeg belegge. I den propagandakrigen som har foregått om Midtøsten, så har den israelske narrativen, den israelske fortellingen, har lidd under to selvpålagte begrensninger. Og det ene er, vi snakker ikke om befolkningsutvekslingen, vi snakker ikke om de jødiske flyktningene fra arabiske land,
Og vi snakker ikke om den arabiske antisemitismen. Hvorfor gjør man ikke det? Det selvfølgelig, jeg snakker i store overskrifter. Dette hovedregelen. Det selvfølgelig blir, det blitt snakket om begge deler. Men hovedregelen var at den jødiske ledelsen i den nye israelske staten, de så at det kom hundretusener av arabiske jødiske flyktninger til Israel. De ble sittende i flyktningeleire, i teltleire, i årevis. Slik at når vi ser teltleire, bilder av teltleire fra 1949, 1950, 1951, 1952, så langt ut som til 1953, så er det ikke nødvendigvis palestinere, som vi snakker om i årdagen, altså arabere, som sitter i de flyktningeleirene. Det kan like godt være jøder fra arabiske land. Og for den jødiske ledelsen i den nye staten var det at noen av deres ble sittende i årevis i flyktningeleire i temmelig kummerlige forhold. Det var en stor skam. Hvis dere har lest biografien til Golda Meir, som var arbeidsminister i de første regjeringsårene til Ben-Gurion, så vil dere se at hun skriver om det. Hvilken skam det var, og det var noe de helst ikke snakket om. Men det som skjedde var jo en befolkningsutveksling mellom Israel og de arabiske landene. De jødiske lederne gjorde så godt de kunne for å integrere de jødene som kom som flyktninger til Israel, og de lykkes. Når vi ser på hvordan Norge, oljerike Norge, har problemer med å integrere folk som kommer hit, og det er altså ganske få. Selv om jeg ser at kommune-Norge føler at de drukner i nye flyktninger, så er det jo en dråpe i havet i forhold til det som kom til Israel. Israel var altså i 1948 hadde en befolkning på 600 000 jøder, og så hadde de en befolkning på par hundre tusen arabere, noe sånt. Og inni det så tar de altså da 600 000 flyktninger fra konsentrasjonsleirene i Europa. Og så får de inn 700-800 000 jøder fra de arabiske landene i løpet av en tiårsperiode. Efter det så har de da kommet fra Sovjetunionen og så videre og så videre. Så de gjorde en formidabel jobb og fikk tømt disse flyktningeleirene, Mabara heter det. Hebraisk. Og likevel var det en skam og skjensel, så man kunne ikke snakke om den befolkningsutvekslingen som hadde vært. Men det var altså flere jøder som kom til Israel enn det var arabere som dro fra Israel. Og disse jødiske flyktningene, de kom jo fra land hvor de hadde bodd i over 2000 år, mange av dem. De efterlot seg forholdsvis store formuer, mens de araberne som flyktet ut, majoriteten av dem hadde vært i det landområdet i bare en eller to generasjoner. Man snakker om, det forsøkes jo på palestinsk side å lage en narrativ, en fortelling om at den arabiske befolkningen i Israel, at de har vært der i all tid. Det er jo ikke sånn det er. De kom, de fleste av dem, immigrerte til dette området fordi det var en jødisk immigrasjon som skapte arbeidsplasser. De kom fra Egypt, de kom fra Syria, de kom fra Libanon, de kom fra Irak. Og det var også en migrasjon innenfor selve Palestina-området, fra arabiske områder inn mot jødiske områder i løpet av 20-tallet og 30-tallet. De hadde kommet ganske nylig til dette landområdet. Landeierne, vi snakker om landeierne, hvor befant de seg? Mange av dem var i utlandet, i Libanon, Syria og så videre. Der bodde de.
Og dette er en av grunnene, en av mange grunner til at det ble så forholdsvis mange som flyktet i 1948. Det var ikke så mye som holdt dem tilbake. Deres familier hadde de jo landet omkring. Yasser Arafat, som var født i 1929, tror jeg det var, han var født i Kairo. Hans familie bodde i Jerusalem også, men han er selv født i Kairo. Det er ikke noen tilfellighet at han er født i Kairo. Ikke noe mer at det ville vært en tilfellighet om han hadde født i Jerusalem, men tilfellig så var han altså født i Kairo. Forteller noe om situasjonen. Skjer at det som er blitt sterkt underkommunisert er denne befolkningsutvekslingen, som i seg selv er mer enn nok til å rettferdiggjøre det som har skjedd med palestinerne. Vi har masser av flyktningeproblemer av denne typen, som er blitt løst på denne måten. Den aller største av dem antageligvis, det er den som var mellom Pakistan og India i 1947, da India ble opprettet. 8 millioner muslimer den ene veien, og 4 millioner hinduer den andre veien. 12 millioner mennesker i 1947. Og så er det alle de som ikke var noen utveksling, det bare forsvant. 600 000 finner fra Karelen til Finland. Da Karelen ble annektert av Sovjetunionen. Og hvis vi skal være litt snille med det stygge Tyskland, så var det noen hundre tusener, jeg husker ikke hvor mange, om det var millioner eller noe, det var hundretusener, av tyskere som ble kastet ut av store deler av Europa, hvor de hadde bodd i hundrevis av år. Du hadde dem i Vestpolen, du hadde dem i Tjekkia og Tjekkoslovakia og så videre. Var det områder som var mer eller mindre tyske? Over 7 millioner. Takk skal du ha, Bjarne. Alt sammen efter den første, andre verdenskrig. Det er ingen som har våget å si ett ord om det. Jo, Bjarnhard, unnskyld. Men altså, hvis du ser på flyktningeproblemer, ser listen, så snakker vi om langt over 100 millioner kroner. Mennesker. Og det er sikkert vært mye mer enn en krona verset. Men denne ene befolkningsutvekslingen, som befolkningsutveksling, snakkes det ikke om. Man snakker bare om palestinerne, eller araberne, som forlot Israel. Og ikke noe om den andre veien. Og ikke noe om at i det blir det en balanse. Og så snakker man heller ikke om nødvendigheten av det, og det er det på det andre selvpålagte problemet, nemlig at antisemitismen ønsket heller ikke den israelske ledelsen å snakke om. Og hvorfor ikke? Veldig enkelt. Ren psykologi. Hvis du ønsker å bli venn med naboen din, så er det veldig dårlig å starte med at ja, men du hater meg jo. Og understreke og ta frem og pusse litt på at du hater meg. Og faktisk så har du tenkt å drepe meg. Det er ikke noen særlig måte å begynne på. Hvis du har tenkt å leve i fred med vedkommende naboen. Og problemet er jo da at man snakker ikke om det, selv når det utgydes, så man blir nærmest drukner av denne antisemitismen, så blir det underkommunisert. Det blir underkommunisert hele veien opp gjennom efterkrigstiden. Det denne boken viser, og jeg skal altså ikke snakke om den boken i seg selv, men jeg skal forsøke å legge noe til de tingene som denne boken skriver om. Det den viser er at det er til dels en voldsom antisemittisk propaganda i det palestinske miljøet fra forrige århundreskiftet, eller er det forrige, hva blir det, 1900. Forrige århundreskiftet, og helt opp til i dag. Du sier denne boken slutter jo i 45 da, men det fortsetter. Hitlers Mein Kampf, Sions visesprotokoller, er hva vi vil kalle kiosklitteratur i den arabiske verden.
Efter Koranen er det de mest leste bøkene. Det er kolossalt. På Egypts stats-TV, og husk at når vi snakker om disse landene, så snakker vi om land hvor det ikke er noe særlig redaksjonell frihet, la oss gjøre det på den måten. På Egypts stats-TV lavde de en 24-episoders såpe, TV-såpe, som heter Ridderen i hvit rustning, tror jeg den het, og som er basert på Sions vitnesprotokoll. Den har gått flere ganger, meget populær serie. Og vi har jo sett hvordan den palestinske ledelsen utilslørt driver antisemittisk propaganda så langt som på, i barnehaver og på barneteve. Det begynner der. Det begynner der. Og jeg er jo av den oppfatningen at så lenge den palestinske myndigheten, så lenge Hizbollah, så lenge Hamas og så videre driver med den slags hatpropaganda, ja, da er det ganske enkelt utenkelig med en fredsløsning mellom Israel og dets naboer. Det blir snakket om at Israel bryter Osloavtalen. Osloavtalen er blitt brutt, og noe aldeles grusomt, men ikke av Israel. Mamma Bjarne sier også, det er ikke helt riktig, fordi at først fordi at Osloavtalen er lavet i med sjekkpunkter. Det skal gjøres ting, og så kan man gå videre. Og det som er fullstendig utelatt fra den palestinske siden, er å slutte med hatpropaganda og begynne å legge berede grunnen for fred som en tanke i befolkningen. Det er det fullstendig utlatt, men bortsett fra alt dette her med at begrensningen på hvor mye våpen og hva slags våpen vi skal ha til politistyrkene i de administrerte områdene og så videre, det er jo brutt fullstendig. Og hvordan man oppbildner til terrorvirksomhet og faktisk finansierer og gjennomfører terrorvirksomhet fra palestinsk ledelsesside. Det er ikke bare noen sånne små utgrupper som holder på med det der. Det skal teknologi til, det skal penger til, det skal planlegging til, og det gjøres også fra den palestinske ledelsesside. Samtidig som de selvfølgelig benekter at det skjer. Og så er det jo da dessverre slik at det er ikke på noen måte slik at, at antisemitismen er begrenset til den palestinske befolkningen. Det er over hele den arabiske verden, og det er også over den muslimske verden. Det er ikke så rent lite av den slags, i for eksempel Pakistan. Og vi har sett den komme til Norge. Men det benektes, og det bortforklares. Norges største muslimske menighet, CJAS, med 5000 medlemmer, de har en imam som heter Shah, og 17. januar i år sa han blant annet, det er jøder som står bak mediene, det er det som ødelegger. Jøder har stor forretningsmakt i verden. Hvorfor drepte tyskerne jødene? En grunn er at de er urolige folk i verden. Og det, han sa mye annet rart også. Og hva var reaksjonen på dette? Professor Kari Fogt, hun er jo spesialist på islam. Det er ingenting i islam som bidrar til antisemitisme. Disse oppfatningene er latterlige og bærer preg av at de ikke kan lese eller forstå ting i aviser, på nett og TV. De har kun summarisk kunnskap om norske forhold. Dette her er jo så sludrete som det kan få blitt, for det første disse gutta kan lese. For det andre så er jo det problemet at de ikke leser eller forstår ting i aviser, på nett og på TV. Jo, de leser og forstår det veldig godt, men de ser veldig lite på den type TV som du og jeg ser på. At de har kun summarisk kunnskap om norske forhold, det tror jeg nok kan være mye sant i, men det som er problemet er at de tar jo ikke inn over seg
den norske kulturen på slike områder som dette? Hvordan, hva mener man om andre religioner, for eksempel? Og Hilde Henriksen Våge, hun ble spurt, hun snakket om dette her og sa at palestinerne har ikke tatt noe oppgjør med holocaust, og man kan derfor ikke vente noe annet. Hallo? Kan ikke vente noe annet? Nei vel? Og hva betyr det da? Betyr det at det er akseptabelt at man har slike antisemittiske holdninger? Man kan ikke vente noe annet? Jeg vil si at så lenge toneangivende akademikere og politikere i Norge sier den slags ting, ja, da er jeg enig. Da kan vi ikke vente noe annet. For det blir jo ikke stilt krav. Og de ser at man kan komme igjennom med den typen av propaganda. Og så må man huske på at den propagandaen vi får se, småtter de i forhold til hva som foregår i deres egne miljøer. Og jeg synes det skummelt. Det norske samfunn er blitt indoktrinert til å filtrere bort det som kan være ubehagelige sannheter. Og det filtreres og det sensureres i norske media over en lav sko. Det har de holdt på med i 40 år. Det begynte sånn, ja, nå blir det over 50 år faktisk. Det begynte like efter 6-dagerskrigen. Det er helt, det at man filtrerer, sensurerer og så videre, det er i utgangspunktet helt greit. Hvorfor? Jo, fordi at nyhetsflommen er så enorm at det må enhver redaktør gjøre. Det som er problemet er jo at det blir filtrert så mye at det inntrykk vi sitter igjen med når vi, det kommer frem til befolkningen, det er et vrengebilde av det som egentlig foregår. Og denne filtreringen, den skjer på alle nivåer i nær sagt næringskjeden. Det begynner med hvilke begivenheter er det som blir dekket. Hvem er fotografen? Og fotografen er normalt en palestiner. For de har jo ikke med seg en norsk fotograf som koster masse penger. De kjøper arbeidskraft der nede. Så noe av det første er jo, de har med seg denne fotografen som også på mange måter er en guide og tar med der de skal. Så da har vi utvalgt allerede hva er det man får se. Og så er det måten man filmer på, hva filmer man og hva sender man tilbake. Og da begynner man jo da gjerne med det israelerne gjør, og ikke det som gjorde at israelerne gjorde noe. Ikke sant? Den typen problematikk. Det blir filtrert fra ende til annen. Og det vi får ut av det er et skjevt blikk på det. Vi får ikke vite om den antisemitismen som er så enorm. En sjelden gang imellom kommer det frem. Det har vært et par programmer på TV nå de siste par månedene, hvor vi har fått se noe av det. Men det er jo som en dråpe i dette enorme havet. Og er ikke nok til at folk forstår hva er det Israel reagerer på? Hvorfor er det veisperringer? Hvorfor er det kontrollposter? Hvorfor er det en mur og et sikkerhetsgjerde? Har man liten forståelse for. Og det er veldig sjelden det blir fortalt at før den muren ble satt opp, ja, da var det altså tusenvis av terroraksjoner. Og i dag er det nede, i fjor så var det ikke en eneste terroraksjon som greide å komme seg over på bakkenivå. Det er ganske imponerende. Det er ganske imponerende. At man har fått til det med så små kostnader for samfunnet. Det blir jo fremstilt i Norge som om det er enorme kostnader. Man blir trakassert når man skal igjennom en grensepost. En sykebil kommer ikke frem. Kvinner må føde underveis. Og så videre. Og det er selvfølgelig forferdelig at det skjer. Men man må huske på
at palestinerne har, den palestinske bevegelsen har gjort seg, er veldig profesjonelle og sørger for å ødelegge normale måter å være på. Det er noe av deres virkemiddel. For eksempel, hvem i all verden kan mistenke en kvinne for å ha bomber under klærne? Og så viser det seg at det har de faktisk. En gravid kvinne til og med. Eller hvem kan mistenke at man i en sykebil har bomber som skal frem til fronten? Og når jeg sier front, så mener jeg da altså der hvor gateslaget står og slike ting. Hvem kan mistenke det? Hvem kan mistenke at en biskop fra Libanon har med seg bomber i sin Mercedes? Hvem kan mistenke at kvinner med barnevogn i stedet for barn har med seg rett og slett bomber? Men det er faktum. Hvem kan mistenke at sykebiler kommer og er ved siden av at de kanskje har med seg syke, så har de også med seg våpen til det slaget som går. Det er akkurat det Israel står overfor. Og da blir man forsiktig. Og alle som har vært igjennom kontroll over enten når du skal inn i USA eller andre steder, vet hvor på tåhev sikkerhetsvakter er rundt omkring. Og det kunne være greit at man fikk frem en gang imellom at det er det som er den virkeligheten Israel blir stilt overfor. Tenk på i denne forbindelse futtige 22. juli. Og det er kanskje stygt av meg å si det på den måten, men i forhold til det vi holder på med i Israel, er det som måtte det var en manns verk. Det er ikke noen organisasjon som står bak. Og likevel så har vi jo sperret Grubbegata. Vi har sperret Akersgata. Og nå skal de sperre saker og ting permanent rundt omkring i hele byen. Hva skal det være våt for? For å forberede seg på den krigen som er. Men det gjør vi her. Og tar de enorme kostnader som ligger i det. Det er hundrevis av millioner av kroner som ligger i kostnader på de sperringene der. Det å komme seg gjennom Oslo sentrum er ikke noe lett. Men det er greit å være klar over at til så ekstreme tiltak, vi snakker om forholdsmessig, ikke sant? Går man i det norske samfunnet om noe lurer på hva mer man skal gjøre for å sikre. Dessverre er det slik at det er rikelig med stoff å ta av når det gjelder inntak til antisemitisme i islam. Det er noe av det verste. Fordi en religion som islam, som i utgangspunktet har veldig mye godt i seg, blir pervertert ved at det faktisk er mulig å basere antisemitisme og annen form for xenofobi, fremmedhat, på ting som står der. Man sier, hvis vi ikke tolker det sånn, nei, bra. Men det er ikke alltid like greit. Dette er altså fra Hamas charter fra 1988, og dette er da forord. Kampen retter seg mot jødene som folk, og denne kampen er ekstremt omfattende og alvorlig. Punkt 7. Hamas er en universell bevegelse. Hamas er et av leddene i jihad-kjeden, altså hellig krig-kjeden, i konfrontasjonen med den sionistiske invasjonen. Og hellig krig her har ikke den betydningen, altså jihad kan jo bety krig, men i mange former. Det bør ikke nødvendigvis være krig med våpen. Det kan være krig i form av en stor anstrengelse for å få til noe godt. Jihad her, det har mer den grunnbetydningen enn hellig krig, som man tenker seg litt overfladisk. Tiden vil komme når muslimer vil kjempe mot jødene og drepe dem, inntil jødene skjuler seg bak stener og trær som vil rope, «O muslim, en jøde skjuler seg bak meg, kom og drep ham.» Dette er ikke fra Koranen, men det er fra en av hadithene. Hadithen er altså nedskrevet mens Muhammed fremdeles levde, og litt senere fortellinger om ting som skjedde og som han gjorde. Og har nesten Koranen høyde.
denne her, det akkurat denne setningen her, det ikke noe tilfeldighet at den er med i Hamas charter, den veldig mye brukt i den arabiske verden. Slagordet til Hamas, Allah målet, profeten modellen, Koranen grunnloven, jihad veien, og død for Allahs sak den mest opphøyde tro. Det en ganske hyggelig greie. Dette her det samme som vi har i den palestinske bevegelsen også, fra 1920-tallet, nemlig en dødskult. Hvor man blir så rikelig belønnet i paradis, hvis man dør på slagmarken. Og det ser vi jo, når vi, hvis man følger med og ser reportasjer fra Gaza, Vestbredden, og ser disse mødrene som gråter fordi at de har mistet sine sønner, så de samtidig lykkelige. Fordi at nå de kommet til paradis. Og det som en del av ens følelsesliv, som en del av sin religiøse overbevisning, det skumle greier. Vi snakker om en dødskult. Det det vanskelig for en norsk politiker å forstå. Men det burde vi gjøre. PLO jo ikke så veldig mye morsommere, bare at den husk at PLO, nasjonalsjaftet, det fra 1968. Og det mye snakk om det blitt forandret eller ikke forandret. Sannheten at PLOs nasjonalsjaftet fra 1968 ikke forandret. Yasser Arafat lovet at den skulle forandres, og de var helt enige med at den skulle forandres, og de har lavet en slags resolusjon om at nå har vi kanskje forandret det, men faktum at den ikke forandret. Og du må gjerne stille spørsmål om det, Bjarne, men den faktaopplysning. Ja, kom igjen. Den har ikke forandret i betydningen av at det satt inn noe nytt der hvor det da gikk på Israel alla Hamas-ordet, men det fjernet foreløpig, og det nedsatt en kommitté som der aldri blitt ferdig og aldri har laget noe. Men de har fjernet det som Hamas hadde fra PLO-charteret. Ja, nå tror jeg ikke at... Det ikke noe i diskusjonen, ja. Dette fakt. Ja, nei, da vi uenige om faktum. Men det veldig interessant at det de gjorde, de var ikke i stand til å gjøre de forandringene som de hadde lovet å gjøre. Og derfor gjorde man noe annet. Man satte ned en kommitté. Hva det heter? Da fanden ville at intet skulle skje, da satte han i verden ned den første kommitté. Og det akkurat det som har skjedd. Hvorfor ikke? Fordi det var ikke mulig å få politisk flertall i PLO til å forandre på charter. Palestina, hjemlandet til det arabisk-palestinske folket, det en udelig del av det arabiske hjemland, og det palestinske folk en integrert del av den arabiske nasjonen. Jeg tror det viktig å ha med seg hva dette betyr. Dette betyr at egentlig det vi vil ha ikke en palestinsk stat som sånn, vi skal ha en arabisk stat hvor Palestina en del av det. Det panarabismen som vi ser her. Og panarabismen var mye mer levende i 1968 enn her i dag. Men den der. Paragraf 6. De jøder som normalt bodde i Palestina inntil den sionistiske invasjonen begynte, vil bli betraktet som palestinere. Den sionistiske invasjonen begynte i 1918, har de bestemt i en annen resolusjon, som ikke står i charteret. 1918. Alle som da kommet efter 1918, de skal da ikke anses som palestinere. Det en interessant greie. Fra et arabisk synspunkt befrielsen av Palestina en nasjonal plikt, og man forsøker å tilbakevise den sionistiske og imperialistiske aggresjonen mot det arabiske hjemland og sikter mot å eliminere sionismen i Palestina. Og hvis man vet at sionisme for mange et kodeord for jøder og jødedom, så blir dette ganske utrivelige saker.
Påstander om jøders historiske eller religiøse tilknytning til Palestina er uforenlige med de historiske kjensgjerninger. Det er en svær vitenskap som foregår nå i palestinske kretser og arabiske kretser, som går ut på at Israel, Jerusalem har aldri vært hovedstaden i noen jødisk stat, at jøder egentlig ikke har noe med dette landområdet å gjøre, men tvert imot at palestinerne er de virkelige landets innbyggere fra flere tusen år tilbake. De holder på som besatte på å bevise disse tingene. Sionismen er en politisk bevegelse som er organisk forbundet med den internasjonale imperialismen. Den er rasistisk og fanatisk av natur, aggressiv, ekspansjonistisk og kolonialistisk i sine mål og fascistisk i sine metoder. Israel er den sionistiske bevegelsens redskap og en geografisk base for verdensimperialismen. Verdensimperialismen, da har vi Sions visesprotokoller og det hele opp igjen. Det bygger på disse tingene som de kjørte på 20-tallet og 30-tallet. Og som vi har i enda verre versjoner, hvis vi hadde tatt med oss hva Hamas skriver i sitt charter. Der er jo, har vi jo med frimurerne og alt mulig rart, og sionismen og jødedommen står jo bak enhver krig som har vært noen gang. Ganske voldsomme ting. Det er flere kilder. Det er hadithet. Vi har allerede vært gjennom en av de mest sentrale. Koranen. Jøder og kristne skulle betale tribut og bli utmyket. Altså, i betale tribut, and they shall be humbled, som det heter på i den engelske oversettelsen av Koranen som jeg har. Og for mange var dette bokstavelig. De ble utmykket i det de betalte en egen skatt som ingen andre hadde. Og forutsetningen for å være da altså tolererte folk, og det var jo da kristne og jøder, det var at de nettopp gjorde dette. Bokens folk. Kibla. Hvem vet hva det er? Hva er Kibla? Kibla er bønneretningen. Kibla er bønneretningen. Og når jøder og muslimer står ved siden av hverandre i Oslo, og så vender de seg begge mot øst. Men hvis de befinner seg i Eilat, så vil den ene vende seg mot nord, og den andre vende seg mot syd. Fordi at bønneretningen... Muhammed bestemte først at bønneretningen skulle være mot Jerusalem. Det var så lenge han håpet på at jødene skulle følge hans religion. Men så ble han sur på den. Og i 623 så snudde han på bønneretningen, og den ble til Mekka i stedet for. Det var det første skikkelige bruddet mellom islam og jødedom. Og dette er et direkte sitat fra Koranen. Og da Koranen kom til jødene, trodde de ikke på det. La så Allahs forbannelse ligge på de vantro. Det onde er det de har solgt sine sjeler for. Slik har de brakt vrede nedover seg. Det er en forferdelig straff for dem som ikke tror. Og dessverre så er det jo blant muslimer, som det har vært blant både jøder og kristne og andre, at fra tid til annen så vil vi hjelpe Gud i hans straffeverk. Og da er det ikke morsomt. Men det er, ja. Det er jo interessant å registrere det punktet der, og så samtidig så hevder de at jødene ikke har noe røtter i det området. Ikke har noe røtter? At jødene ikke har noe røtter i Palestina på den ene siden, men også viser vi til det punktet i Koranen. Ja, helt sånn. Ja, det kan du si om igjen og om igjen, men du vil, når du snakker med arabiske ledere, så kan de si det ene sekundet, og det helt ting som motsier det andre sekundet. Det er ingen skam eller noe som helst. Det bare renner ut. Det er helt utrolig. Det er helt ufattelig, og det er ufattelig at det ikke blir, at ikke noen journalister sier, ja, men hallo. At ikke noen politikere sier. At det får være måte på å kaste oss blå i øynene. Dette aksepterer vi ganske enkelt ikke.
Men i stedet for, så driver man og kjøpslår. Og den siste og verste, og jeg må si at jeg var ganske sur på Netanyahu, er jo forholdet til Tyrkia. Hva tror han at han får igjen for å be tyrkerne om unnskyldning for Marmara-episoden? En del jagerfly. Nemlig, det er det det går på. Men jeg må si at jeg tror at Israel burde sagt takk, men nei takk. Det er noe med å beskikke sitt eget hus. Og jeg er litt prinsipiell på det. Jeg tror det er, i det lange løp, tror jeg det er uheldig. Ta en liten sånn veldig digresjon. Vi har jo noe som heter Jødisk museum i Oslo. Og så var det da Trond Giske var kulturminister, så forsøkte han veldig, hele denne regjeringen forsøkte jo å få museumssammenslutninger rundt omkring i landet. Og det ville de også ha i Oslo. Og det ble en museumssammenslutning hvor Jødisk museum skulle slå sammen med teatermuseet, internasjonalt museum, eller hva det heter, i Tøyenbekken, og med Oslo bymuseum. Hvor Oslo bymuseum forlangte å ha 51% av stemmeretten. Og det var ganske klart fra regjeringen at det ville ikke komme noen penger til dem som ikke gikk med på dette. Og jeg satt da som juridisk rådgiver for Jødisk museum i Oslo, og jeg sa ikke tale om, da går vi heller uten de pengene. Vi skal være herre i eget hus. Og sånn ble det. Og det er det ingen som har angret på. Og jeg tror at det å la offentlig la seg hunse på den måten, det tror jeg er en stor og langvarig feil. Men jeg ser jo poenget, at du blir utsatt for sånn voldsom press fra en stormakt som USA. Men fremdeles, jeg tror at jeg ville sagt nei. Så, men det er, sånn er politikkens verden. Dette bildet her, det er fra demonstrasjonene 8. januar 2009. Det var krig i Gaza. Og dette er, det vi ser er ikke det som egentlig var demonstrasjon. Demonstrasjonen var foran Stortinget, og det var blant annet med Israel for fred, og det var mange andre pro-israelske grupperinger som hadde en stor støttedemonstrasjon til Israel foran Stortinget, med appeller og det hele. Og der hadde man da gjæret inn dette området på Eidsvolls plass. På den andre siden har vi, og på den andre siden av Karl Johans gate, har vi Grand Hotel, og der er Narvesen kiosk i første etasje. Det er den dere ser her. Skal vi se? Jeg må bare vise at jeg har så fin pekepinn. Det er Narvesen kiosken, dette er Grand Hotel. Står bak sperringer, og der var det en hundretals mennesker som hylte og skrek, så det var omtrent umulig å høre hva som ble sagt inne på Eidsvolls plass. Ble kastet litt stener og sånt nå derfra og inn mot Eidsvolls plass. Og så har vi altså denne plakaten, Haiber, Haiber, Yahyahud, Seshu Mohammed, Safa, Yashud. Hva betyr det? Haiber, Haiber, O, jøder. Haiber er en dal. Det er en dal utenfor Medina. Og i, nå skal jeg se, skal jeg få opp et årstall her altså. 628, altså 5 år efter at bønneretningen er endret, så var det 3 jødiske stammer i Medina. De var delvis massakrert inne i byen. Og så kom de seg ut av byen og til dette dalføret som heter Haiber. Og der kom Muhammeds styrker og slaktet ned resten. Og dette som da står efterpå, for disse setningene, dette er noe som kommer om igjen rundt omkring i den muslimske verden, så kommer også denne andre setningen, og den betyr Muhammeds hær vil komme tilbake. Dette er på Karl Johan i 2009.
er ganske skremmende. Jeg er ikke et øyeblikk i tvil. Det er en klar trussel om folkemord. Så langt i Norge. Ja, og vi har jo sett det i norske skoler. Det var jo en skandale da det kom frem at det var en god del antisemitisme blant muslimer i norske skoler. Det som jeg synes var en enda mye større skuffelse og sjokkerende, det er hvordan lærerne bakket ut og ikke turte å ta opp i klassen. Hør nå her, dette kan vi ikke akseptere. Nå er dere i Norge. Nå må dere lære dere litt om hvordan norsk kultur er. Og hva vi synes om den slags. Og fortelle at det kan vi ikke akseptere. Men det blir ikke gjort. Og det kan det holdes foredrag om. Men det skal ikke jeg gjøre i dag. Det bør det holdes foredrag om. Da er vi enige. Dette som jeg har nå, det innledningsvis, så er det om ting som da står om i denne boken, og som jeg da har holdt foredrag om tidligere, som jeg bare nå tar innledningsvis, nemlig at det ble opprettet muslimske enheter i Waffen-SS. Og i den 10. februar 1943 så ga Hitler ordre til oppsetting av en SS-divisjon av bosniske muslimer. Og muftien, Haya Min al-Husseini, han var ivrig påskynder. Her ser vi ham inspisere bosniske styrker. De var delt opp i tre divisjoner. Det var Waffen-SS' 13. divisjon, Hanschar. Hanschar, det betyr kromsabel, tysk. Og den hadde opp til 20 000 mann. Så er den 23. divisjon, Kama. Den hadde opp til 4000, den hadde rundt 4 000 mann. Nei, unnskyld, den hadde på det meste, var det 3793 bare mann. Og så har vi divisjon Skanderbeg, som var spesiell for Albania. Skanderbeg var en albansk nasjonalhelt. Litt pussig at de brukte hans navn, fordi at han var jo en som gikk over fra islam til kristendom og litt sånne ting. Men han var altså en nasjonalhelt da. Så det var navnet som den divisjonen fikk. Disse divisjonene har alle det på samvittigheten, og det jeg har med meg en bok til som jeg ikke helt har fått tid til å lese helt ennå. Jonathan Trigg, Hitlers hellige krigere, nettopp kom ut nå i april, som skriver om nettopp disse, og hvor det blir beskrevet. De var ikke bare på Balkanhalvøya, de var ikke bare i Jugoslavia, de var over også Russland og andre deler av Europa. Dette er ikke morsomme gutter. Og man har lurt på, jeg vet ikke om noen av dere har lurt på, men jeg har lurt på, hva var det som fikk det til å eksplodere noe så alldeles forferdelig i ex-Jugoslavia på 90-tallet? Noe av bakgrunnen ser vi her, for dette var gutter som ikke var morsomme. Og som er skyldige i krigsforbrytelser over en lav sko. De rene myrderier rundt omkring i Jugoslavia, Albania, under den andre verdenskrig. På kristne, ja. De tok altså, for eksempel, hvis vi tar de drepte rundt regnet 800 000 jugoslavere. 750 000 av dem var serbere,
Og de vil jeg tro gresk-ortodoxe. 60 000 var jøder. 60 000? Ja, og 26 000 var Roma. Roma katolikker, ja. Og så dette er ikke noe morsomme folk. Men mener du rom folk? Nei, ikke romersk-katolsk. Nei. Det er altså Roma som sigøynere. Ja, det. Ja, nei, det er veldig bra, så vet vi hva vi snakker om. Og så, jeg la merke til, altså, grunnen til at jeg kjenner til denne boken her, Hitlers hellige krigere, det er at den ble omtalt i Aftenposten. Og det er bare noen få dager siden jeg leste den, og det var Ulf Andenes som omtalte den. Og da skriver han at reporterne i krigene under Jugoslavias sammenbrudd, altså nå da på 90-tallet, gjorde samme erfaring som Jonathan Trigg, forfatteren av denne boken. Folkeslagene som kjempet mot hverandre var i sjelden grad besatt av fortellingene fra 2. verdenskrig, med forestillinger om at deres krig langt på vei var en videreføring av den som endte i 1945. Om noen var i tvil, kunne de bare spørre sine foreldre som hadde vært vitner, aktører og overlevende under de grusomme hendelsene. Vennskap og fiendskap gikk i stor grad etter nedarvede skillelinjer. Kamp mellom folkeslagene hadde pleid å gjenta seg i hver generasjon langt bakover i tiden. Det er en dimensjon ved dette som vi ikke får høre om noe særlig. Selv om journalistene observerte det. Man kan lure på hvorfor i verden tar man ikke det som en del av det vesentlige bakgrunnsstoffet. Og det blir heller ikke rapportert videre fra de krigsforbryterdomstolene hvor de som var de serbiske lederne og var, som forårsaket stod bak og var ansvarlig for massakrene på muslimer, får ikke vite noe om hva er det egentlig deres argumentasjon er under disse krigsrettssakene. Det kunne kanskje vært interessant å høre. Og dette er, jeg tror det er mye spørsmål, hvem var det som hadde muligheten til å vinne og ikke vinne. Jeg tror ikke noen av dem er noen snille gutter. Men dette er da bare en innledning til det spørsmålet jeg stiller her. Da 2. verdenskrig var over, hvor ble disse gutta av? Og det, grunnen til at det er noen år, et par år siden, jeg begynte å lure på hvor i all verden ble det, og grunnen til at jeg var interessert i, var at jeg leste en artikkel, og den var ikke stor. Og det var ikke noen kildeinnvisning eller noe som helst, men det sto at 800 var i Palestina i 1947-1948. Så la oss se litt på hva var det som skjedde. Ja, for det første, de SS-divisjonene som overga seg, de muslimske SS-divisjonene, dette er jo muslimske SS-divisjoner vi snakker om, de overga seg til de britiske styrkene i mai 1945. Og de ble da flyttet fra steder som Villach, Udine og Pauda i Jugoslavia til Rimini i Italia. For de fleste er Rimini en badeby. Men der var det altså leire for disse gutta. Og så går tiden. Og hva gjør man? Jo, da blir de efter hvert rekruttert til andre steder. De kunne ikke dra tilbake til Jugoslavia. Var det mulig å sende dem tilbake dit? For det første så ville de ikke se, de var, visste jo at det ville bli krigsforbryter, domstoler og alt mulig sånt noe rart, og de var nok utrygge på sin skjebne. Og de som da ble der, det var, og efter hvert så fikk disse da asyl rundt omkring i den vestlige og den arabiske verden. Mange av dem slo seg ned i Palestina og var med og kjempet under krigen i 1947-1948.